over Eskalager, liksom sånn, være vanlig. Hei, nei, du kan ikke komme og følge meg syk, liksom. Og sen, altså sen Mats, i akkurat denne tonen. Ja, vi må jo spice det opp litt, tenker jeg. Og så blir det sånn, og jeg bare, hva du mener? Han bare, nei, må nå skrive litt griseri. Uh-oh. Og jeg bare, åja, sær? Han bare, ja. Og nå vet vi ikke hva som skjer uansett. Så det er sånn, hvis vi leser samtidig, så kommer han til å ikke skjønne en dritt. Og jeg bare, ja, ok, greit, sure, vi kan prøve. Og så bare skrev, og så bare sånn, skrev vi masse, ja, jeg føler meg sykt, sånn vanlig, sånn som jeg sa. Men han startet bra, plutselig så bare kommer det, jeg savner å ta på deg. Og så er det sånn, jeg savner følelsen av varme kroppen din på huden din. Eller noe sånn dritt. Og plutselig så kommer det sånn spørsmål, sånn som, vet moren din om oss? Og så bare, elsker deg, savner leppen din, et eller annet sånn dritt, ikke sant? Så kan vi plutselig lese det til han sånn høyt. Så går vi inn på et grupperom, og så kan vi begynne å lese. Og så er det sånn, ei, han måske har annen hver setning. Og vi begge liksom holder på å lese hjelp før vi starter. Og plutselig så begynner vi å lese, så sier vi ja, ikke sant? Jeg savner å ta på deg liksom bare på tysk. Og så han Ove bare, oi! Sånn sånn ditt, og så bare, javål! Og så bare, og så fortsetter vi. Og så leser vi den ferdig, og så sier vi liksom ditt av mora bare, å! Sånn sånn ditt der liksom. Og så, ja, nå skulle dere få en individuell tilbakemelding. Så dere kan bare gå ut. Lilo, du kan bare gå ut, så kan jeg starte med Mats. Bare, ok, så går jeg ut og venter litt, så kommer Mats ut og bare. Jeg bare, gikk det bra med deg? Ja, det gikk kjempebra. Går inn og bare, ja, Lilo, jeg synes at innholdet i denne teksten,